Takk, president. Justiskomiteen har i denne perioden hatt veldig mange saker knyttet til at vi får påvist gang på gang at kriminaliteten blir mer og mer grenseoverskridende. I en stor og viktig stortingsmelding som Stortinget behandlet for litt over et år siden, stortingsmelding nummer 7, Kampen mot organisert kriminalitet, var et av de viktigste virkemidlene Stortinget ga sin brede, og den var enstemmig tilslutning til, det var at Norge måtte delta aktivt og bredt i et internasjonalt justissamarbeid for å bekjempe både organisert kriminalitet generelt og grenseoverskridende kriminalitet spesielt. Denne saken, president, som vi skal behandle nå, føyer seg altså inn i nettopp det bildet, hvor Stortinget har lagt et godt grunnlag, etter Høyres mening, et godt grunnlag for et internasjonalt justissamarbeid som både skal være effektivt og målrettet. Det er etablert gode og velfungerende europeiske justissamarbeid. Og veldig mye av dette kan dateres helt tilbake til den europeiske konvensjonen fra 1959 om gjensidig hjelp i straffesaker. Det var starten på et langt arbeid som resulterte i 4 andre viktige avtaler og dokumenter. Og jeg nevner i kronologisk rekkefølge konvensjonen av år 2000, så kom den såkalte 2001-protokollen med andre tilleggsprotokoll samme år, og til slutt tilknytningsavtalen av 2003 mellom EU på den ene siden og Norge og Island på den andre siden. Og saken i dag den dreier seg om de 2 sistnevnte konvensjonene og nødvendige lovendringer for at Norge skal kunne ratifisere disse. En enstemmig justiskomité har sluttet seg til de nevnte og herværende forslag, og sånn sett så burde denne saken vært en ganske enkel sak å både debattere og behandle, president. Men etter at justiskomiteen hadde avgitt sin innstilling i saken, altså den saken som representantene har på sine plasser i dag. Etter at saken er avgitt, så blir undertegnede kontaktet av Justisdepartementet. Jeg blir kontaktet i egenskap av at jeg er sakens ordfører, og blir gjort oppmerksom på at departementet har et veldig sterkt ønske om at vi stemmer imot et av de forslagene som foreligger i saken. Og det forslaget som regjeringen ønsker at vi skal stemme imot, altså ikke vedta her i kveld, det er på innstillingens side 5. Jeg gjør dette for å være så presis jeg kan, president. Innstillingens side 5, det er da under romertall nummer 3. Der står det i første kolonne, litt under midten, at paragraf 216 B, annet ledd, bokstav D, oppheves. Og dette er da med henvisning til straffeprosessloven. Altså jeg gjentar, paragraf 216 B, annet ledd, bokstav D, oppheves, står det i innstillingen. Det punktet ønsker regjeringen, eller departementet, at vi ikke, og jeg gjentar også en gang, ikke skal oppheve. Det er den henstillingen vi fikk fra departementet etter at saken var avgitt. Begrunnelsen fra departementet for at vi ikke skal oppheve den nevnte lovparagraf er at det vil kunne, hvis vi opphever den, sett i den store sammenhengen av alle de andre lovendringene i saken, så ville det kunne skape tvil om politiets hjemmelsgrunnlag, og da leser jeg ordrett hva som står i den mailen som også er formidlet til komiteens medlemmer. Der står det følgende begrunnelse, at dette er knyttet til en hjemmel
til å innhente opplysninger om hvilke kommunikasjonsanlegg som i kontakt med hverandre når de har en pågående kommunikasjonskontroll. Punktum. Det begrunnelsen. Altså det vil skape usikkerhet om politiets hjemmelsgrunnlag i en pågående, ordet pågående understreket, kommunikasjonskontroll. Jeg går rett på konklusjonen før jeg avslutter helt, president, og sier at fra Høyres side så kommer vi til å støtte forslaget, det siste forslaget fra regjeringen, altså henstillingen fra regjeringen, om å stemme mot regjeringens forslag på det nevnte punkt. Så jeg ber om at det i voteringen blir lagt opp slik at Stortinget gis anledning til å stemme mot den nevnte paragrafendring. Høyre kommer i hvert fall til å stemme mot å oppheve den nevnte paragrafen. Og så vil jeg oppfordre de øvrige partiene her i salen til å klargjøre sin votering, sin stillingtagen til det spørsmålet, slik at for møteledelsens del, antar jeg, det vil være en viss hjelp, i og med at det har vært en lang dag, og vi får mange voteringer og mange saker å behandle i voteringen. Jeg har fått signaler som tyder på at det en bred tilslutning til dette, men likevel så ber jeg om at de herværende partiene også klargjør det fra talerstolen, om de støtter saksordførers opplegg eller ikke. Til slutt, president, så har jeg bare lyst til å si at jeg vil bruke ordet kritikkverdig, denne form for saksbehandling. Det av stor betydning at Stortinget i egenskap av å være lovgivende forsamling får et godt beslutningsgrunnlag, spesielt i denne type saker som også dreier seg om internasjonalt samarbeid. Dette sammensatte regelverk, mange lover som griper inn i hverandre, og for at vi skal kunne få oversikt som beslutningsorgan, så vi altså helt avhengig av at vårt beslutningsgrunnlag gjør oss i stand til å få det overblikk som nødvendig, uten å måtte grave oss langt ned i detaljene. Vi må ha en gjensidig tillit til at vi får en sak som godt opplyst på vårt bord når vi skal behandle den i nasjonalforsamlingen. Jeg vil si at det har ikke skjedd i denne saken. Jeg har registrert, og dette har ikke vært med vond vilje fra regjeringen eller fra departementet på noen måte, det jeg helt sikker på. Jeg har registrert at man beklager, og i hvert fall unnskylder seg veldig sterkt fra skal vi si, de som har vært i kontakt med meg i hvert fall, slik at dette ikke skal gjenta seg. Men jeg vil allikevel som saksordfører, og på vegne av komiteen, si at dette ikke var ønskelig å få denne type saksbehandling i denne store og viktige saken.